Med Jonas Fredriksen som har spilt nettopp spilt kamp mot Førde. Hva synes du om kampen? Nei, vi gjennomfører en god kamp. Vi starter litt trått, og så får vi kampen inn i vårt spor etter hvert, og så bare maler vi på egentlig. Hvem tror du rykker opp av Lysgaste, Sotra eller Fyllingsdalen? Nei, jeg har en knapp på Lysgaste, altså. Hvordan ser det å spille litt kamper med dette laget her? Er det kjekt for å få egen utvikling i tillegg til å være A-lagsspiller? Ja, altså det er kjempetrening for min del å få 90 minutter en gang i uken. Og få være på benken med første laget der. Så, det er fint å få prøve seg i 3. divisjon og spille med de andre guttene også. Det var Gunda, så takk skal du ha, så får du lykke til videre. Takk for det.